Tack så mycket. Då lämnar jag över till vår huvudtalare idag, Dr. Barbara Garten. Välkommen upp. Ja, tack för invitationen. Det är hyggligt att få lov att komma hit och snacka om vad vi gör i Norge. Jag bara finner på något vann här först. Så jag inte törk ut undervejs. Jag vill gå stå här för då kan jag sniktitta på PC:n. Jag ska få nu. Så. Här är vi igång. Jag blev bett om att komma hit för att snacka lite grann om vad vi jobbar med i Norge, vad vi gör på vårt ME-CFS-center i Oslo. Men i begynnelsen så har jag lust att snacka lite om vad ME är i tillfället där någon här, alltså jag vet inte om det sitter där kun patienter och folk som vet vad detta är här, eller om det också är andra som vet lite om sjukdomen. Så jag inleder lite om diagnosen. Min egen bakgrund är att jag är egentligen allmänläge. Jag hade min första ME-patient som jag skönt. Jag snackar högre. Går det an att stilla den här högre? Är det någon som kan teknik? För jag har högtalaren på. Är det bättre? Nej. Är det någon som kan justera tekniken här? Ja, okej. Okay. Där sitter den. Ja. Jag blir inte hört. Ja, han kommer. Jag hoppas det går bättre efter vart. Ja, fint. Jag är som sagt allmänläge. Jag hade min första ME-patient där jag skönte diagnosen i 97. Jag tror jag hade någon tidigare, men där skönte jag inte vad som fejlade patienten. Den patienten som kom till mig i 1997, det var väldigt högt, tror jag, tog det mig 2 år att ställa diagnosen på. Och nu kallar jag det ME, men detta är en diagnos som har haft väldigt många olika namn. Alltså det som blir brukt här och som också är det officiella namnet i Norge i för exempel legetidsskrifter är kroniskt trötthetssyndrom. Men den gång var det känt som postviralt eller postinfektiös utmattelsesyndrom. Det har i någon år hett chronic fatigue syndrome efter att CDC USA undersökt en slags epidemi av utmattelse i Lake Tahoe-området. Och där kom fram till det, men, och de igenkände det inte sjukdomsbildet som var beskrivet som myalgisk encefalomyelit i Lancet i en artikel 1956. Så jag plejer att säga kärt barn många namn. Men för enkelhetens skull så kallar jag det bara ME här idag när jag snackar om det. Så ja, CFS, jag skriver hela tiden ME, CFS, och CFS är där förkortelsen för Chronic Fatigue Syndrome. Jag ska snacka lite grann om symptombilden. Vad är ME för något? Så ska jag snacka om olika diagnosekriterier, för akkurat som det är många namn så är det också många sätt med diagnosekriterier och det kan skapa en del förvirring. Så ska jag säga lite om forskning och så ska jag snacka om vårt center på Ullevål sjukhus. Vad är ME? Första frågan är ju, är det en ny motorsjukdom? En stund så hade vi Candida-syndrom, så hade vi amalgamförgiftning, så hade vi fibromyalgi, så hade vi Jappesyken. Är det ett känt? Jappiflu, är det ett känt uttryck här? Och så vidare. Detta är sjukdomar som man har, vad ska jag säga, som delvis kun har existerat i den alternativa världen och delvis har existerat också i det skolmedicinska miljöet. Vad blev det helt på det? Nej. När det gäller candida och amalgamförgiftning så är det någon få människor som blir bättre av att fjärna kvicksilveramalgam, alltså kvicksilverplomber i tänderna. Men de flesta som hade så kallad amalgamförgiftning, i vart fall av de patienterna jag såg,
blev ikke bedre etter å fjerne amalgamet, men sykdomsbildet lignet en del på det jeg vil kalle en lett grad av ME. Og jeg tror at fordi ingen den gang visste om det, eller var klar over diagnosen, at antageligvis var noen av de som da mente jo, jeg har amalgamforgiftning selv om jeg ikke blir bedre av å fjerne plombene, antageligvis hadde noen av disse ME. Det samme med candida, gjærsopp. Det er jo noe vi alle har til en viss grad i systemet. Vi får det hver dag via brødet, får vi gjærsopp i oss. Men jeg jobbet litt sammen med alternativ medisin og tok en del avføringsprøver av de pasientene som hadde såkalt candida-syndrom. Og noen få av disse hadde rikelig oppvekst av candida-avføring, og de ble bedre av diett. Men alle de andre ble ikke bedre, og jeg tror noen av de hadde ME, men ikke noe diagnose, for ingen visste hva det var. Når det gjelder fibromyalgi, så er det delvis overlappende symptomer. Fibromyalgi var på moten, akkurat som ME er på moten nå, altså nå skriver alle aviser om ME. På 80-90-tallet skrev alle om fibromyalgi. Det er en delvis overlapp i symptomer, men rekkefølgen er forskjellig. Hos fibromyalgipasientene kommer vanligvis de muskulære smertene i mange år før de blir så slitne som en ME-pasient kan bli. De kan også få kognitiv forstyrrelse. De kan også få en aktivitetsforverret utmattelseslitenhet, men de har vanligvis muskelsmertene veldig lenge og later som om de ikke har smertene. De kjører frem i samme tempo med samme høy arbeidsbelastning til de på et eller annet tidspunkt er utslitt. Mens hos en ME-pasient kommer muskelsmertene vanligvis samtidig eller etter slitenheten, etter trøttheten, utmattelsen. Det var litt om det. Så litt til symptombildet. For å kunne sette den diagnosen, så skal det være en utmattelse, slitenhet, trøtthet, kall det hva dere vil, som nedsetter tidligere aktivitetsnivå med minst 50%. Det vil si, jobb, fritid, alt man har gjort før, man greier ikke en maksimalt halvparten av det, og gjerne mindre. Og som sagt, både i Norge og Sverige blir det ofte kalt kronisk tretthetssyndrom, men alle som har hatt det sier at dette er ikke som vanlig tretthetsslitenhet. Altså alle vi som, hva skal jeg si, har vært flerebarnsmødre og jobbet fulltid hele tiden, vi vet at vi har hatt flere år hvor vi var mer eller mindre konstant trøtt, men da kunne man ta seg sammen, man kunne bare stå på, og så gikk det bra. Hvis man gjør det med ME, blir man veldig, veldig dårlig. Man kan ikke bare ta seg sammen, det er ikke som vanlig trøtthet. De som har hatt det, vi har et mestringskurs, altså et selvhjelpskurs for ME-pasienter hos oss, og der har vi en pasientrepresentant, og hun har da hatt ME i moderat til en kort stund alvorlig grad, og har det nå bare i lett grad, og hun forteller, hun er anestesisykepleier, og kjente før hun selv ble syk en venninne som fikk ME, og sier at hun skjønte jo at hun var sliten, for hun var en som hadde trent masse og vært veldig aktiv, og nå slepte hun seg sakte over gulvet. Men hun sier at før hun fikk det selv, ante hun ikke hva det var for noe. Det var helt umulig å forestille seg hvordan det kjennes å være så utmattet. Noen sammenligner dette også med hvordan man kjenner seg ved en skikkelig influensa. Altså en enorm verking i kroppen, alt gjør vondt. Huden gjør vondt ved berøring, øynene gjør vondt når man beveger dem. Man er så sliten at man knapt greier å gå på toalettet i løpet av en dag. De fleste av oss har hatt det sånn en gang iblant, når vi har influensa, en ekte influensa, kanskje hvert tiende år. Da har vi det sånn i en, to, kanskje tre dager, så begynner det å lette. Men det glemmer vi. Heldigvis så er vi mennesker innrettet sånn at vi glemmer hvordan vi har hatt det. Ellers så ville alle kvinner fått bare ett barn, for eksempel. Men poenget er at det er veldig vanskelig å forestille seg, så kronisk tretthetssyndrom er ikke det samme som å være langvarig trøtt. Det er noe annet. Så det var en lang innledning rundt dette her. Forstår dere hva jeg sier, eller er det veldig vanskelig? Ok, jeg skal prøve å lugne, jeg skal prøve å roe ned. Så i tillegg til denne utmattelsen, som også forverres av anstrengelse, og som ikke bedres av hvile, som annen utmattelse ville gjort, så er det en del andre symptomer som hører med. Og det er blant annet søvnforstyrrelse, en ny type smerte, enten ny hodepine, ny type muskelsmerte, ny type leddsmerte, uten at man ser noe gærent med leddet, altså ikke som ved reumatisk sykdom, hvor man har røde og hovne ledd. Man ser ikke noe, men de er ømme.
Det følger med neurologiske symptomer, neuroendokrine symptomer og autonome symptomer. Altså dette er fryktelig mye fremmed ord, men autonome symptomer er for eksempel problemer med puls- og blodtryksregulering. Det vil si når man reiser seg sånn som jeg gjør nå og står lenge, så vil mange ME-pasienter få lavere blodtrykk hele tiden. Altså vanligvis når jeg reiser meg opp, så går blodtrykket først ned fordi blodet forsvinner i beina, så går det veldig fort opp til litt høyere enn det var, og så går det ned til normalen, og da greier jeg å holde det. Hos ME-pasienter ser vi to typer forstyrrelse når man gjør forskning på dem. Den ene er at blodtrykket blir sakte, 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 sakte mindre, og før eller siden så svimmer man av, eller nesten. Og hos noen pasienter er det sånn at jo, de får en blodtrykkstigning akkurat som en frisk person, men så holder det seg høyt, pulsen holder seg høyt, blodtrykket holder seg høyt, det går ikke tilbake på normalen, det vil si kroppen er utsatt for et mye høyere stress enn min kropp, som normaliserer seg og går tilbake til normalen. Det er autonome forstyrrelse. Neuroendokrine går ofte på temperaturregulering, vannlatning og så videre. Jeg har ikke tid å komme inn på alle detaljene. Symptomene forverrer seg anstrengelse mer enn hos friske mennesker. Altså om vi har litt grann vondt noe sted eller er slitne, så blir vi vanligvis. Når vi kommer i gang med noe, så kan vi ofte glemme det, og så merker vi etterpå, ja, jeg var ikke helt i form i dag. Men en ME-pasient blir regelmessig verre, også på sikt. Om ikke de merker at de er verre samme dag, så er de verre neste dag. Og det tar gjerne mange dager å komme seg igjen etter en vanlig anstrengelse. Det er også gjort en del forskning på det, som viser at hvis du tar en sykkelbelastning, altså en arbeidsbelastning med en ME-pasient, til det punktet hvor de er utslitt, og det finnes det mål på med blodtrykks- og pulsregistrering, så vil ingen være tilbake i samme tilstand som før belastning dagen etter, og bare 5% etter 2 døgn, mens hos vanlige, utrente, litt slappe amerikanere som blir utsatt for samme belastning, så vil 85% være fullt restituert etter 1 døgn, og 100% etter 2 døgn. Så det er en stor, stor forskjell i restitusjonstid. Og det andre viktige er at de symptomene man finner hos en ME-pasient må ikke være forklarlig av andre sykdommer, inklusive psykiatriske diagnoser, som man finner hos den pasienten. Finner man en annen sykdom som kan forklare symptombildet, har man faktisk ikke lov å sette diagnosen. Hvordan setter vi så denne diagnosen? Hvordan kommer vi fram til en diagnose? Mange sier, åh, dette er så vanskelig eller svårt. Fordi vi har jo ingen prøver vi kan ta. Nei, per i dag har vi ikke det. Snart har vi kanskje det, det vet vi ikke enda. Men det ser ut som vi etter hvert får en prøve. Men poenget er at dette er ikke vanskelig som et hvert annet syndrom. Da jeg studerte medisin, så var genetisk forskning helt i sine barnesko. Den gang var alle genetiske sykdommer definert av en syndromdiagnose. Det vil si man må oppfylle noen hovedkriterier og et visst antall av en pakke tilleggskriterier. Akkurat sånn er det med å sette ME-diagnosen. Det er nøyaktig samme prosedyr som ved alle andre syndromdiagnoser. Hvordan kommer man så fram til diagnosen? Jo, man må ta opp sykehistorien, eller anamnesen som det heter. Det vil si man må høre hva pasienten har å fortelle. Og hos de fleste ME-pasienter er dette en lang historie. Hvor man kan høre om, hva skal jeg si, hvordan de har fungert før, hva som skjedde som trigger, altså hva som utløste at ting ble annerledes, og hvordan de har utviklet seg. I en vanlig konsultasjon hos allmennlege vil man ikke ha tid til å ta hele den historien, så man må ofte sette opp dobbelt og tredobbelt tid en gang for å få en skikkelig gjennomgang. Da jeg studerte medisin, da lærte jeg at 80% av enhver diagnose ligger i sykehistorien. Og den gang tenkte jeg at dette var fryktelig mye, men etter å ha jobbet i allmennpraksis i veldig mange år, så har jeg funnet ut jo, det er faktisk riktig, og det er ekstra riktig hos ME-pasienter, og da gjelder det både å lytte etter hva som blir sagt, men også spørre om detaljer. Hvis man får svevende flytende, ja, jeg er så fryktelig sliten og blir verre av anstrengelse. Jeg vil ha konkrete eksempler, fordi mange ME-pasienter blir beskyldt for å somatisere, eller for å bare ville ha fri og få uføretrygd, eller hva man kaller det. Og hvis jeg skal sile ut de meget få som er der, at de prøver å få en ME-diagnose og ikke fortjener den, så står de fast på detaljene.
ME-patienten kan ge mig nøyaktige detaljer rundt at jo, når jeg har dusjet, så jeg så sliten at jeg faktisk må gå og legge meg. Da orker jeg ikke spise frokost. Eller når jeg har laget meg en middag fra bunnen av, så kan jeg ikke spise den etterpå, og så videre. Altså, jeg får detaljer. De får jeg ikke hos de som simulerer. Derfor er det viktig å ha tid til sykehistorien. Men det gir også en veldig klar historie, som er veldig, veldig lik, som er veldig gjenkjennelig fra pasient til pasient. Så må vi gjøre en klinisk undersøkelse. Hovedsakelig for å se at vi ikke finner noe som forklarer sykdommen. Det kan være andre ting. Vi finner av og til andre sykdommer, og kan da oftest tilby behandling. Så må vi ta blodprøver, og det og av og til MR-undersøkelser, av og til andre ting, og det er også for å avkrefte andre sykdommer. Vi ser bittesmå forandringer hos ME-pasienter, men ikke nok til å si jo, du har ME. At vi ser for eksempel veldig ofte lave hvite blodlegemer, særlig lymfocytter, det tyder på en eller annen form for virusinfeksjon. Vi har klødd oss i hodet, og vi vet at noen har aktivert virus 6, skal komme tilbake til det. Vi har ikke funnet noe entydig, men vi får sånne små avvik som går igjen, men det er ikke nok til å sette diagnosen. Men uansett, vi finner en god del som har uoppdaget cøliaki når de kommer til oss. Vi finner folk som har uoppdaget vitamin B12-mangel og sånne ting, og de får da ikke en ME-diagnose, men de kan få behandling. Man ser lave hvite blodlegemer, altså de som går på virus, særlig de som har med virusbekjempelse å gjøre, de, ikke hos alle, men hos veldig mange, altså unormalt mange ligger litt lavt der, men bare sånn akkurat på grensen, enten akkurat over eller akkurat under referansegrensen, det vil si ikke noe man vanligvis bryr seg om, men vi synes vi ser det litt for ofte til å være tilfeldig. Det er en del andre ting også. Altså, i studiet er det gjort store undersøkelser på avvik på andre cellenivå, men dette er ikke prøver vi kan ta rutinemessig, fordi det er alt for krevende. Og ikke er det entydig for sykdommen, så det er ikke en diagnostisk test. Og så må man da se, oppfylle pasienten et sett diagnosekriterier. Det finnes tre sett som er mye brukt, det finnes faktisk enda flere. Men dette er de mest brukte, og de skal jeg si noen ord om nå. Vi bruker dette kanadiske diagnosesettet. Dette er en, den heter The Canadian Definition. Det er en definisjon av hva ME er. Og den er veldig streng. Den har en god del av de tingene som er tilleggskriterier i de andre kriteriesettene er med i hovedkriteriene her, så det skal mye mer til for å få diagnosen. Hvorfor er det bra? Altså, er det ikke sånn at de som er veldig syke skal ha en diagnose uansett? Jo, det er bra fordi hvis man har ME, så anbefaler vi aktivitetsavpassning, eller også kalt pacing. Det vil si man skal ikke bruke mer enn 70% av den energien man har til rådighet til enhver tid for å ikke bli verre. Man skal ikke pushe seg, man skal ikke stimuleres til å gjøre litt til og litt til når man egentlig ikke orker. Det er helt feil ved alle andre tilstander. Vi har lært opp som lege og også særlig fysioterapeut at vi skal helt til å pushe pasienten litt. Gjør vi det med ME-pasienter, blir de dårligere. Derfor er det ikke bra at folk som ikke har ME får den diagnosen, for de vil bli feilbehandlet. Og ofte er det sånn at man kan få behandling for de andre diagnoser man eventuelt har, mens for ME har vi hittil ingen god behandling. De kanadiske kriteriene, fordi de er så strenge, de selekterer pasienter med mindre psykiatrisk komorbiditet, altså mindre, færre som også har en eller annen psykiatrisk diagnose, med mer uttalt fysisk funksjonsnedsettelse, altså de er dårligere. De er mer utmattet og svake, og de har mer av disse tilleggssymptomene, de neuropsykiatriske og neurologiske, altså kognitive forstyrrelser og som sagt neurologiske symptomer som muskelskjelvinger, svakhet, nummenhet og så videre. Fukuda-kriteriene er fra 1994 og ble utviklet av en konsensusgruppe i regi av Center of Disease Controls i USA. De ble utviklet hovedsakelig for å kunne forske på tilstanden. De er mye enklere enn de kanadiske, men de er også relativt gode. Altså de inkluderer noen flere pasienter til diagnosen, men er mye lettere å forholde seg til.
Så de har vært brukt i veldig mange vitenskapelige studier, har de blitt brukt. Dessverre har det blitt gjort en del studier også uten at man har brukt disse kriteriene, og da vet man egentlig ikke hva man har studert. Men i de kanadiske kriteriene så deler man tilleggssymptomene i forskjellige grupper, så må man ha litt av alt. Man må ha litt fra hver gruppe. Her er det kun et hovedkriterium, og søvnforstyrrelse og smerte, som er med som hovedkriterier i de kanadiske, er tilleggskriterier her. Og man trenger kun 4 av 8 tilleggskriterier. Den har heller ikke med noen autonome eller neuroendokrine symptomer i sitt kriteriesett, sånn at den mangler en viktig del av ME-bildet. Men uansett så fungerer de også rimelig bra. Men man kan risikere at noen som skulle hatt en diagnose på tung depresjon eller utbrenthet, kan havne med en ME-diagnose. Så har det kommet i 2007 noe som heter NICE Guidelines i England. De er veldig, veldig vide og litt sånn pragmatisk. Det skal være alle som er sliten og ikke er arbeidsfør, de skal ha en eller annen diagnose, og da skal vi gjøre det sånn at det er veldig lett å gjøre det til allmenn praksis. De krever kun utmattelse som har vært mer enn 4 måneder. De andre skal ha vært utmattet i minst 6 måneder. Og de har da ganske mange tilleggskriterier, noen også hentet fra de kanadiske, altså de har litt flere tilleggskriterier enn CDC-kriteriene, men man kan få diagnose med kun 1 tilleggskriterium oppfylt. Samtidig så i den veilederen som følger med NICE Guidelines, så frarådes det å ta mer enn vanlig røde blodlegeme og så videre. De sier man skal ikke ta jernstatus hos voksne, de sier man ikke skal måle vitamin B12, de sier man ikke skal måle sjekke for infeksjoner. For det første er det en veldig stor fare for at man mister alvorlige tilstander, for hvis man er så utmattet at man har en ME-diagnose, så kan man faktisk ha en veldig alvorlig annen diagnose som må behandles. Ved å ikke ta alle disse prøvene, så vil man overse veldig mye, for eksempel neuroborreliose, som er en ganske aktuell sykdom etter hvert i Norge, og jeg vet at det også er en god del neuroborreliose i Sverige. Hvis man ikke tar neuroborreliose, det er tick-borne disease, eller hva heter det på svensk? Borrelia, men det heter, hva heter flotten? Hesting. Ja. Ja, neuroborrelia, og det er overført av festing. Ja. Som er en sånn liten, lite beist som oftest setter seg på hunder, men som også setter seg på mennesker. Og de har kommet lenger og lenger nordover, flere og flere er infisert. Og hvis man ikke tar serologiske prøver, så vil man overse det. Og dette er en tilstand som er alvorlig og som kan behandles, for eksempel. Så det er mange ting man kan overse hvis man holder seg til rådene rundt blodtøvertaking i NICE Guidelines. Og jeg tenker, hvis man har en veldig lett grad av utmattelse, ja vel, da kan NICE Guidelines fungere, men har man en ekte ME, og da er man ganske så dårlig, så er det uansvarlig å ikke ta de prøvene som de fraråder. Det vil også føre til at vi vil få en eksplosjon i personer med en ME-diagnose, og da vil vi ha en gruppe hvor noen trenger nettopp å pushes og trenes opp og få psykoterapi, mens andre ikke har hjelp av det i det hele tatt, og kanskje blir verre. Det vil si vi får en veldig sammensatt gruppe hvor forskjellig behandling er den riktige. Så derfor er jeg ikke tilhenger av det kriteriesettet. Jeg synes det kan for eksempel allmennlegene bruke før de sender pasientene til oss, men på sykehus mener jeg at vi ikke må bruke det kriteriesettet. Hvordan skiller man det? Også når jeg foreleser en del for allmennlegere. Og de spør, ja, men hvordan ser jeg forskjell på ME og for eksempel en depresjon eller en utbrenthet? Altså jeg har satt diagnosenummerne her. ME har G93-3. Nevrasteni, som er det samme som utbrenthet eller utmattnings, hva kaller dere det? Utmattningssyndrom. Det kalles nevrasteni, eller på norsk også utbrenthet, og det har F48, en helt annen diagnose. Men det kan ligne. Jeg har nettopp sett en sengeliggende pasient med mistanke om ME, hvor jeg er 90% sikker på at det er det vi har med å gjøre. Jeg må bare ta noen flere undersøkelser. Men poenget er at det er mulig å se forskjell. Når man ser på depresjon, altså på 90-tallet fikk vi massevis av sånne kjappe depresjonstester i forbindelse med at legemiddelindustrien ville selge oss det vi kaller i Norge for lykkepille. Cipramil, Cipralex, ja, whatever.
Bis man da und sagt, ich habe Tests, so kann du mir problemfritt von ME-Patient in eine so Depressionsdiagnose. Ich habe selber ME-Patienten, und für die kommt im Mai, Gott, die 8 Uhr mit Depressionsdiagnose. Und wenn man da tut einen ordentlichen Test, so skorte die lang nicht, aber gesnackt um Depression. Men uansett, hvordan ser jeg forskjell? Jo, en deprimert pasient pessimistisk. Dette kommer aldri til å gå bra. Jeg kommer aldri til å bli bedre. En ME-pasient, med en gang dette en tidsen som varierer. Noen dager man i god form, noen dager man i dårlig form. Når man har en god dag som ME-pasient, ja, men det som man så skal jeg greie å gjøre sånn og sånn. Da skal jeg begynne å studere. Da skal jeg vet ikke hva. Og så går det, og så blir de kanon dårlig igjen, fordi de tar seg ut, de gjør for mye når de har en god periode. En deprimert pasient, han vil si, nei, greier ikke å gjøre dette, alt for slitsomt. Men når de først kommer seg ut, jeg hadde en pasient som også hadde fått en ME-diagnose. Og hun fortalte, ja, jeg er så sliten at jeg greier ikke å gå til butikken på hjørnet for å kjøpe meg mat, det er 100 meter å gå. Men noen dager, da greier jeg å komme meg ut i marka og gå en lang skitur. 10-15 kilometer, halvannen mil. Ja, hvordan er det? Nei, da har jeg det så bra. Når jeg bare er ute, så har jeg det så bra. Ja, hvordan har du det dagen etter? Akkurat som ellers. Det er ikke ME. En pasient med ME som gjør det på en god dag, kan de kanskje, en med lett ME, få til det. Men de hadde ligget i senga dagen etter og 2-3 dager til. Hun var akkurat like bra dagen etter som dagen før, hvis hun greide å presse seg til å gå den skituren. Det er forskjell mellom depresjon og ME. En som er deprimert kan føle seg like sliten, og makte ikke tanken på å gjøre noe, og makte ikke, men når de først er i gang, så går det fint. Jeg opplever også at noen ME-pasienter blir jo deprimerte av tilstanden, og hva skal jeg si, det er ikke rart, altså jeg hadde vært kjempedeprimert hvis jeg hadde sett at jeg får ikke gjort noe av det jeg har lyst til, ikke orker jeg å snakke med venninnene mine, ikke makter jeg å spise middag med barna mine, og så videre. Men min erfaring er at det tar lang tid, og det er unormalt lite, altså når det først kommer, kommer det ofte kraftig, men det er utrolig hvor lenge de tror, ja, men dette er bare en liten stund, og dette går over, snart er jeg bedre. Altså, ja. Jeg mener de er unormalt lite deprimert, noe man også ser ved MS-pasienter. Da har jeg oppdaget første sykdom, hvor jeg oppdaget at de er egentlig unormalt lite deprimert. ME er litt det samme. Pasienter med utbrenthet, nevrasteni, som det heter på medisinsk. Jo, de har gjerne, altså en ME-pasient har gjerne hatt mye arbeid, mye å gjøre, høyt tempo før de blir syke. Det er en belastning på immunsystemet. Men de som blir utbrent, men ME-pasientene veldig ofte trives i jobben. De har det godt i jobben, de har et kontroll, de har hyggelige kolleger, de savner jobben sin. En utbrent pasient er gjerne en pasient som har hatt alt for høye belastninger, en arbeidssituasjon hvor de ikke har kunnet kontrollere belastning, de har ikke kunnet kontrollere, som en pasient jeg tenker på nå, som når hun kom på jobb om morgenen, så visste hun ikke, skal jeg til Kiel i ettermiddag eller til Stockholm, kommer jeg hjem i kveld, eller må jeg overnatte på hotell et annet sted. Altså en total uforutsigbar arbeidssituasjon, veldig høy arbeidsbelastning, aldri helt fri, mobilen alltid på, og så smeller det. Og så er man helt utbrent. Når de pasientene får hjelp til å enten rydde opp i arbeidssituasjonen, eller få en annen jobb, de kan leve med å få ryddet opp. De har gjerne hatt mye privat også. Når de får ordnet opp i alle de tingene, så kommer sakte energien tilbake. Men ofte når de kommer til meg, først så jeg ser at de er veldig sliten når de begynner å gråte, og så sier jeg, du trenger nok en liten sykemelding. Nei, nei, det er ikke tid til. Så får jeg sykemelding i 14 dager, og så er de like sliten som en ME-pasient. Vi har avtale om at de skal gå tur hver dag, og ellers ikke gjøre noen ting, og når de kommer tilbake, sier de, jeg har bare sovet, og ikke ingenting. Og det kan gå i noen måneder, men når de begynner å rydde opp i livet sitt, så kommer energien tilbake. Hos ME-pasienter er det ofte lite å rydde opp i, og selv om man gjør det, så kommer ikke energien tilbake. Så det er forskjellen her. Pluss at en ME-pasient har gjerne hatt en infeksjon, eller en stor operasjon, eller en ulykke, et eller annet som har utløst at jo, fra da så begynte jeg å bli sliten. Utbrente pasienter har kjørt et veldig høyt tempo og blitt mer og mer sliten, men ikke lyttet, og så er det plutselig helt tomt, men de har ikke en utløsende årsak, veldig ofte. Hva med pasienter somatiserer, altså hypokondere på fint moderne? Jeg har sett en del sånne år, men de kommer hele tiden og tror at alt de har er livsfarlig. ME-pasienter tror stort sett ikke det, de blir mer sliten og tenker jeg må vel trene litt mer for å få litt bedre kondis, og så blir de bare dårligere. Jo mer de trener, desto høyere hvilepuls får de, ikke sant? Mens en pasient med somatisering, de tror gjerne med en gang at
Jo, detta är säkert det, att jag har ont i bröstet är säkert ett hjärtinfarkt eller jag har säkert kräft. Och hvis jeg da prøver å forklare at de symptomene passer ikke, så vil de allikevel ha en MRT, eller hva dere kaller den undersøkelsen. Eller, ikke sant? De vil ha store undersøkelser, de lar seg ikke roe ned. Hvis jeg forklarer til en ME-pasient at ubehaget i brystet ditt og den høye pulsen er en del av sykdommen din, så godtar de stort sett det. Det hender symptomene er så sterke hos ME-pasienter at jeg også sender de til en ekstra sjekk. Men da er de fornøyd. De krever ikke stadig mer, de kommer ikke stadig med nye dramatiske diagnoser. Jeg synes ikke det er vanskelig å skille mellom de sykdommene. Ja, vi begynner å få dårlig tid her. Hva trengs for å få ME? Jo, man trenger en eller annen form for sårbarhet. Jeg trodde inntil nylig at dette var genetisk, fordi vi ser at ME går i familier, ikke på tvers, ikke mann og kone, men mor og barn, barnebarn, etc. Så jeg trodde at her er det et eller annet genetisk. Vi ser også at i de samme familiene, hvor det er mye ME, det er det store studier på i USA, så ser vi også mer MS, multiple sklerose. Så jeg trodde den sårbarheten var genetisk. Nå er jeg ikke så sikker. Kanskje den er virusforårsaket. Vi vet ikke enda, men et eller annet må det være i bånd for å kunne få ME. Så må det være en belastning av immunsystemet over lengre tid, altså langvarig høy arbeidsbelastning, det er det forsket på i USA, at det er en faktor som nesten alle ME-pasienter har, lite søvn over lengre tid og høyt stress, altså høyt tempo over lang tid. Alt dette er ting som gjør at vårt immunforsvar blir litt dårligere. En nattevakt er nok til at mitt immunforsvar går litt ned i 2 uker. Så det er ikke mye som skal til før immunforsvaret blir litt grann. Hvis man gjør dette over tid, ikke sant? Mye helsepersonell har ME med mye nattevakter. Mange småbarnsmødre har ME. De har også veldig ofte netter hvor de ikke får sovet. Ikke én natt, ikke 2 netter. Veldig mange netter på rad. Det liker ikke immunsystemet. Og så kommer det noe... Ja? Ja? Så kommer det på toppen en eller annen utløsende faktor eller trigger. Det er i 70-75% en eller annen infeksjon som de fleste av oss får, og den går over og vi glemmer den. Noen får ME etter det. I Norge er det veldig ofte etter mononukleose, eller vi kaller det kyssesyken. Hva kaller dere det? Kjertelfeber. Ja, kjertelfeber. Riktig. Så i Norge er det ofte etter kjertelfeber, men vi har også hatt en epidemi med Gardia lamblia i Bergen, hvor ca. 4-5% av de som fikk det, fikk ME etterpå. Hvorfor fikk de det og ikke de andre? Hvor er det? Da tenker jeg, her må det være en faktor, ikke sant? Den der må ligge der, fordi noen tåler det, andre tåler det ikke. Noen får det. Og andre får det etter store fysiske eller psykiske traumer. Og da tenker jeg store operasjoner, store ulykker eller livstruende hendelser som har gitt store psykiske sjokk. Altså ikke sånn skilsmisse eller noe sånt, men type truet på livet. Ja? Vanligvis så forteller pasientene: etter den infeksjonen ble jeg bedre, men jeg ble aldri helt bra, og så ble jeg sakte verre. Men du skal, hvis du har vært helt bra i lang tid imellom, og så blir syk, da er vi ikke så sikre. For vanligvis så ser vi at de har vært syke, og så tar det lang tid å bli bra, så blir de aldri 100% bra. Selv om de kommer tilbake til full jobb en periode, så er de liksom ikke som før. De kan si det var noe før og etter den infeksjonen, så var det noe annerledes, og så blir de sakte verre. En sjelden gang blir de veldig fort veldig dårlige, men ofte er det sånn at de blir dårlige, litt bedre, og så går det sakte ned. Det er det hyppigste. Ja, jeg må begynne å skynde meg litt, så jeg skal være litt rask på de her. Det er gjort store befolkningsstudier i USA. Den ene her baserer seg på telefonintervju, hvor de fikk tak i 65% av 28.600 mennesker i Chicago-området. De ble per telefonintervju inndelt i frisk, ikke frisk, utmattet. Og så ble det innkalt flere hundre, jeg tror rundt 200-300, i hver gruppe. Blant de som kalte seg frisk, fant man ikke noen med ME. Altså de ble innkalt til en 2-3 dagers undersøkelse faktisk på sykehus. Men noen
oppdaget man sykdom som de ikke var klar over hos. I den gruppen som var ikke frisk, hadde man noen få som oppfylte kriteriene for ME, og noen få med kreft eller MS eller andre ting som ikke var oppdaget. Og i den gruppen som ble kalt utmattet, fant man langt flere med som oppfylte diagnosekriteriene. Dette er basert på Fukuda-kriteriene, den undersøkelsen. Men man fant altså at 0,42% av befolkningen i dette området oppfylte diagnosekriteriene. Det tilsvarer i Sverige kanskje ca. 40 000 mennesker, noe sånt. Bare 19% hadde fått diagnosen. Og gjett hvem som hadde diagnosen? Jo, det var de hvite, fremadstormende middelklassekvinnene som når de får beskjed av doktoren, jeg finner ikke noe, da går de til ny doktor og til ny doktor. De hadde diagnosen. Men hvem hadde mest ME? Det var kvinner med hispaniol bakgrunn. Nest mest var det blant svarte, og minst blant de hvite som hadde diagnosen, totalt sett. Det er ganske interessant. Men de hispaniole, jo, hvem er det som hadde det da? Altså, USA er jo et land hvor du ikke får noe gratis. Enslige mødre som til dels hadde to eller tre jobber for å forsørge sin familie, de fikk ME. Hvorfor? Jo, man kunne jo tenke de var utbrent. Men disse her ble veldig nøye undersøkt, også psykiatrisk. De hadde ikke utbrenthet psykisk. Poenget var at de kjørte sitt immunsystem på høygir hele tiden. De hvilte et minimum og jobbet resten av døgnet. Og det nedsetter immunforsvaret. Da kan man lettere utløse ME. Så jeg synes den studien er veldig interessant. Særlig fordi den er så stor, og fordi den sier så mye om både arbeidsbelastning, hvem som får diagnosen. For lenge trodde man dette er en diagnose som hvite middelklasse kvinner får i den rike delen av verden. Men vi vet at den finnes like mye på Stillehavsøyene, eller i Kina, eller i Japan finnes det faktisk mer. Men det er veldig interessant. I Australia så har det blitt gjort en studie hvor man følger pasienter. Dette er gjort i et område som er veldig isolert fra andre områder i Australia. Basert på praksisen til en gruppe allmennleger eller fastleger, det vil si man omfattet hele befolkningen i dette området. Og så tok man og fulgte alle pasienter som enten fikk kjørtelfeber eller Q-fever eller Ross River Virus. Q-fever og Ross River Virus er tropiske sykdommer, men de tre visste man gi av og til ME. Man fulgte de først i 6 måneder, og det viste seg at 12% utviklet postviral utmattelse som varte i mer enn 6 måneder. Det er en ganske høy tall, 12%. Den beste prediktoren, altså den beste målet på hvem som kommer til å utvikle utmattelsen, var hvor alvorlig syke de ble. Det vil si de som var hardest rammet, de hadde størst sjanse for å få utmattelse. Og man gikk inn i journalene, dette var folk som gikk til sin faste lege, og man hadde journaler på om de hadde noen psykiske diagnoser fra før. Det hadde overhovedet ingenting å si om de hadde hatt en diagnose fra før eller ikke, om de ble langvarig utmattet. Det var helt uavhengig. Mens sykdomsalvorlighetsgrad hadde mye å si. Nå var det en del av de som hadde, altså vi vet med Epstein-Barr at det er en del som kommer seg etter 6 måneder. Det er mange med kjørtelfeber som er utmattet etter 6 måneder, og så blir det litt færre etter 1 år, litt færre etter 2 år. Jeg mener og har hørt 2-årstall nå, men jeg har det ikke skriftlig, jeg har hørt det på en kongress, og jeg tror de er ned i 5 eller 6% som fortsatt har utmattet 2 år etterpå. Men allikevel er det veldig interessante tall. Hva finner vi så på gruppenivå? Jo, vi finner en autonom dysregulering. Vegard Brunvilla, som er barnelege i Oslo, har forsket på dette med blodtryksfall når man reiser seg opp hos barn med ME. Og han har funnet de tingene jeg nevnte i sted, at enten går blodtrykket sakte ned og ned og ned og ned, eller så går det opp og så holder det seg høyt. Det kaller han for sustained arousal, og han mener at dette har noe med stress å gjøre, at stressregulering i kroppen ikke er normal. Vi vet mye annet også. Vi vet at det er betydelige immunologiske forandringer. Det er blitt forsket på de som hadde Gulf War syndrom, og de ble sammenlignet med pasienter med CFS og med en normal befolkning. Og hos både Gulfors-syndrom-pasientene og CFS-pasientene fant man at National Killer Cells, som er en type celler som er i første rekke i virusforsvaret, ikke fungerer som de skal.
De aktiverte, så skulle man tro, og nå skjer det noe, ikke sant? Men det skjer ingenting. Poenget at de greier ikke å drepe virusinfiserte celler. Det jobben deres å drepe de cellene som har fått virus i seg. De later som om det et eller annet på gang, men så greier de ikke å gjøre jobben. Det samme med cytotoxiske T-celler, som en annen type, altså NK-celler også en type T-celler, lymfocytter. De cytotoxiske T-cellene, de har heller ikke, gjør heller ikke jobben som de skal. Og disse tingene medfører at man oppregulerer noe som heter cytokine, og cytokine er stoffer som blir frisatt når vi har en virusinfeksjon, som en influensa. Og de stoffene gir oss den influensafølelsen, smertene i kroppen, utmattelsen, følelsen av, ja, jeg vet ikke hva. Det skyldes cytokine, og de vet vi er forhøyet, en del av de forhøyet, og noen få som demper inflammasjon, altså betennelse, er det for lite av. Cytokine, det er et latinsk uttrykk, jeg regner med at det heter cytokine, men det er inflammasjonsstoffer. Dette er stoffer i blodet som blir frisatt ved en infeksjon, og som gir oss den sykdomsfølelsen vi har når vi har influensa eller feber. Vi vet også at det er nedsatt blodgjennomstrømning i hjernen, heter dette på norsk. I hvile hos ME-pasienter. Men så er det studier hvor man da har målt funksjonell MR, heter det, hvor man måler blodgjennomstrømming i hjernen i hvile, og så måler man den når man for eksempel skal løse et enkelt regnestykke, og da bruker for eksempel en ME-pasient 5 områder i hjernen, en frisk bare 1. Det kan være en av forklaringene at mental aktivitet er så slitsomt, fordi du bruker mye mer energi på samme oppgave, akkurat som du bruker mye mer energi på å stå oppreist enn jeg gjør. Og så vet vi at det er en mitokondriedysfunksjon. Mitokondriene er de små bitene inni hver eneste celle som har med surstoff eller syreomsetning å gjøre. De fungerer dårlig, det vil si vi utnytter ikke syren vi får gjennom luften like godt som friske, eller ME-pasienter utnytter ikke det like godt. Dette er en referanse, dere får utlevert det, gjør dere ikke det? Får alle mine overhead? Er det printet ut? Ja, nemlig. Og der står den referansen, denne artikkelen oppsummerer mange av de inflammatoriske forandringene jeg har snakket om, og gir masse referanser til andre artikler for de som er faglig interessert. Vi vet at en del ME-pasienter har en lav virulent infeksjon. 35% har økte antistoffer mot humant herpes virus 6. Det er et virus som finnes i to typer. Den ene lager en barnesykdom. Den fjerde barnesykdom, den andre har et mye mer alvorlig forløp som gir mange av de symptomene vi ser hos ME-pasienter, gir immunologiske forstyrrelser og det gir neurologiske forstyrrelser. Men vi finner det hos, ikke hos mange nok til å kunne si at jo, dette kan forklare ME, fordi noen har det, andre har det ikke. Jeg tror at det at vi finner det aktivert har å gjøre med, at, med det jeg sa i sted, at vårt virusforsvar, eller ME-pasientenes virusforsvar, er dårlig. Hos noen finner man aktivert Epstein-Barr-virus mange år etter infeksjonen, altså viruset som gir kjortelfeber, som vanligvis er inaktivt etter at vi har hatt sykdommen. Hos ME-pasienter er det aktivert hos enkelte. Jeg tror også det ikke er virusets skyld, men det er immunforsvaret som ikke gjør jobben. Mykoplasma, det er atypisk lungebetennelse. Finner man hos mange av de med Guillain-Barré-syndrom og enkelte steder med ME, lite i hvert fall i Norge. Hos noen finner man enterovirus, det er et virus som ligner poliovirus, som er i samme gruppe, men som ikke gir polio. Men det er en selektert gruppe pasienter, den forskningen har gjort, det er de med mye magetarmsymptomer, for det er forskjellig tyngdepunkt på symptomene hos ME-pasienter. Jeg tror det. Jeg tror ikke de er årsaken til ME, de kan være utløsende. Men at man kan finne de etter mange år med ME, tror jeg er fordi immunforsvaret ikke helt gjør jobben. Det er ikke sånn at du blir ordentlig syk av de, men du greier liksom ikke ordentlig å bli ferdig heller. Altså du greier ikke, den er liksom litt nedregulert hele immunforsvaret. Og alt det kan forklares med at det er dårlige
dåliga NK- och T-celler. Det vill säga, om du behandlar det så blir det kanske lite bättre, men du vill kunna få tillbaka för du gör inte något immunförsvar. Det är bara en virkning av ME. Det man finner hos ME-patienter, hvor det er en kontrollgrupp med friske blodgivere, er at man fant humant herpesvirus 6 og 7 samtidig, mens man hos blodgivere fant humant herpesvirus 6 like hyppig, men ikke 7 samtidig. Så da kan det være noe. Så det er også noe som er interessant å gå videre på forskningsmessig. Ja. Det er et virus som går i tarmen, som også kan gi muskelsvakhet og smerte og utmattelse i tillegg. Ja, jeg kan ikke gå nøyere inn på det. Her er det mye spennende. Dette er antageligvis mange av dere som lurer på. Nytt virus. Dette viruset er faktisk ikke oppdaget før 2006. Det er et virus som før fantes i mus, og vi vet ikke når det begynte å smitte til mennesket. Det vet vi ingenting om. Det er publisert to ting om det viruset, og det er at hos aggressiv prostatakancer så finner man dette i biopsier hos 25%, en fjerdedel. Hos ME-pasienter som er diagnostisert etter strenge kriterier, Fukuda og kanadiske, på Whittemore Peterson Institute i USA, så fant man dette viruset i PCR-prøver, altså da påviser man selve viruset, ikke antistoffer, hos 67% av pasientene, det er 2/3. Mens man hos friske kontroller fant det hos 3,7%, og det er ganske mye. Det er, i Norge vil det tilsvare 170 000 mennesker, i Sverige vel litt over 300 000, tenker jeg. Så det er ganske høye tall som har det, og er helt friske. Så det viruset alene kan umulig være årsaken. Altså det er i hvert fall ikke sånn at alle som har det får ME, men kanskje dette er grunnen til at noen kan få det, andre ikke kan få det. Altså, jeg har hele mitt liv jobbet alt for mye, jeg har 4 barn, jeg har sjeldent sovet mer enn 6 timer en natt, ofte ned i 4, og jeg har hatt infeksjoner, men jeg har aldri fått ME. Hvorfor tåler jeg det, og ikke andre? Kanskje at jeg ikke har det viruset, ikke vet jeg. Men hvorfor tåler noen dette, og ikke andre? Det er det store spørsmålet, og vi vet ingenting om hva det gjør, men de tallene er så sterke. Jeg har snakket med en professor i virologi hos oss, som heter Stig Jansson, han er svensk, og han har gått inn i bakgrunnsmaterialet til artiklene, og han sier de tallene er så sterke at det er en helt klar sammenheng mellom det viruset og ME, men vi vet ikke hva det viruset gjør, og vi vet ikke hvordan det smitter. NRK prøvde å få meg til å si at det smitter som HIV fordi det er et retrovirus. Det tror vi ikke, fordi vi ser ikke ME hos ektefelle, vi ser ME hos foreldre og barn. Det smitter ikke sånn, men hvordan det smitter, det vet vi ikke, men det er lite smittsomt, for ellers ville flere hatt det. Men det er også sånn at det viruset alene er ikke nok til besøk. 3,7% friske i dette materialet hadde viruset, og her tar du friske kontroller, muligens blodgivere, jeg vet ikke hvem de har tatt. Vi skal i gang i Norge nå med å sjekke ca. 1000 blodgivere, pluss våre ME-pasienter, og se hva slags tall vi får. Så vi vet ikke hva dette er, men dette er spennende, og dette er omtrent der hvor HIV-forskningen stod i 84. Kjempespennende. Vi vet ikke hva viruset gjør, men vi vet det er en korrelasjon, det er en sammenheng. Noe har det å si. Så det er det jeg har å si om det. Nå skal jeg snakke om senteret vårt. Nå har jeg da 25 minutter til å snakke om ME-senteret. På Ullevål, kort for historie. I Norge var det fram til 2006 to leger på sykehus som stilte denne diagnosen ut fra Fukuda-kriteriene, og det var på Ullevål sykehus avdelingsoverlege for infeksjonsmedisin Oddbjørn Brubakk og professor Harald Nyland på neurologisk avdeling i Bergen. Ellers var det en og annen lege som kunne nok om ME til å stille diagnosen på spesialistnivå, og de fleste av pasientene gikk enten udiagnostisert eller gikk til en eller to av de private. Det var vel 2-3 steder hos privatpraktiserende spesialister i indre medisin man kunne få diagnosen. Så var det spørsmål fra pasientforeningene til politikerne, omtrent sånn som her nå, tror jeg. Hva slags tilbud finnes det for ME-pasienter? Og det spørsmålet ble sendt videre til det regionale helseforetaket i Helse Øst, som var, jeg vet ikke hvor stor andel av befolkningen, en femtedel eller sånn. Nei, mer. Samme det.
Og de stilte da spørsmålet videre til Ullevål sykehus, og da var det da Oddbjørn Brybakk, som var avdelingsoverlege for infeksjonsmedisin, som fikk det spørsmålet. Han var veldig interessert i pasientgruppen, men druknet i arbeid. Og da tok han seg den friheten å ansette en liten allmennlekare en dag i uken, og si, kan ikke du se på hva vi skal gjøre for ME-pasientene? Og da fikk jeg jobb der i 2006. Og jeg hadde mange ME-pasienter i allmennpraksis da, fordi jeg fikk rykte på meg til at jeg tok dem på alvor, og trodde jeg kunne masse om ME. Jeg oppdaget etter hvert at jeg kunne jo ikke masse om ME, men jeg lærte hvert for mye etter det. Jeg fikk masse artikler i fanget om hva som har blitt gjort av forskning. Jeg fulgte mestringskurset vårt, altså selvhjelpsgruppe, over 8 ganger, lærte veldig mye da, for da hørte jeg både fra ME-pasienten og forelesere fra forskjellige fag. Og så var jeg på kongress for International Association of CFS ME i Fort Lauderdale i januar 2007. Så det var den ballast 2007, samme det, 10 år går. Det var den bakgrunnen jeg hadde da jeg lagde en plan for et tilbud til denne pasientgruppen. Og da lagde jeg da en plan for en tverrfaglig poliklinikk, og så tok det litt over et år, og så fikk vi midler. Så det er forhistorien. Hvem er vi på ME-senteret? Altså, vi er et senter under medisinsk divisjon. Altså, den gang var jeg under infeksjon, så ble vi skilt ut som et eget senter, direkte under medisinsk divisjon på Oslo Universitetssykehus, avdeling Ullevål. Altså, fra nyttår så har vi slått sammen 3 universitetssykehus til 1. Vi har da ansatt en infeksjonsmedisiner, det er Oddbjørn Brybakk, som nå har pensjonert seg fra sin avdelingsoverlegestilling. Så har vi utlyst nå en neurologstilling og en infeksjonsmedisinerstilling, fordi Brybakk jobber bare 2 dager i uken. Så er det meg da, som bruker mye tid på administrasjon og litt på ambulant team. Og så skal vi ha en psykolog og psykiater, eller psykiater, særlig for å differensiere mellom ME og alle de psykiatriske diagnoser som kan gi et lignende bilde. Psykiatrisk sykepleier har vi dessverre heller ikke. Altså en del ME-pasienter har behov for støttesamtale, fordi det er ganske tøft å få diagnosen, og vi ser det med de som kommer nå, som ikke har vært syk lenge. De blir helt fortvilet når de får en ME-diagnose, de vil ikke ha den. Altså før så fikk vi bare de som hadde vært syke i 7, 8, 9 år, og de var kjempeglad for endelig fått navn på sykdommen sin, men de som bare har vært syke i 1 år, de vil ikke ha diagnosen. Det er ganske interessant. Vi har en ergoterapeut, som har jobbet med ME-pasienter på mestringskurset siden 2003, fysioterapeut. Altså hun lærer folk energiøkonomisering, hvordan gjør samme arbeid med mindre bruk av energi. Fysioterapeut som gjør avspenningsøvelser, fordi ME-pasienter har ofte et system som er i høygir. Du hviler ikke når du hviler, det går, altså man føler at det dure rister i blodårene nærmest, eller at tankene bare strømmer på. Man greier ikke å få hvile når man hviler, så hun lærer ME-pasientene avspenningsøvelser, sånn at den hvilen du får blir bedre, og dermed den tiden du er i aktivitet, at man da har litt mer energi. Så har vi en sosionom som hjelper folk i forhold til NAV, eller Sosialstyrelsen er det, trygdesystem. Ja. Og en ernæringsfysiolog, for mange ME-pasienter har store problemer med matintoleranse. Pasientene skal fordeles slik at de kommer til den spesialisten som er mest relevant i forhold til tyngdepunkt av pasientens symptomer. Altså hvis det er en med mye neurologiske symptomer, så skal de til neurolog for å utelukke neurologisk sykdom. Hvis det er en med mye symptomer som går i retning infeksjon, så skal de til infeksjonsmedisiner. De henvises videre da til våre fagpersoner, altså ergoterapeut for energiøkonomisering, kostholdsveiledning. De skal lære seg balanse mellom aktivitet og hvile og avspenningsøvelser hos fysioterapeut, og de skal orienteres i forhold til rettigheter til NAV, som er forsikringskassa, ja, nemlig. Det er det sosionom hjelper med, for mange har problemer med å få hjelp der. Og vi skal kunne bistå med å knytte kontakt med kommunen pasienten bor i for å få i gang satt nødvendige hjelpetiltak. Noen trenger hjemmesykepleie eller hjemmehjelp. Noen trenger hjelp av ergoterapeut i kommunen for å få hjulpet til med hjelpemidler eller sånne ting i hjemmet.
I Norge har man noe som heter individuell plan, det vil si hvis man har behov for tjenester, altså ytelser fra forskjellige tjenester i kommunen, så har man krav på en individuell plan, sånn at det er et papir som sier for det første hva man vil oppnå, og for det andre hva slags hjelpebehov pasienten har, og hva kommunen da forplikter seg til å gi. Så det er et papir som gir en slags forpliktelse fra kommunens side, men det utarbeides i samarbeid mellom pasient og kommune, eventuelt en representant for pasienten, altså pårørende eller en annen, og kommunen. Og da kan vi hjelpe med å komme i gang med det arbeidet. Så har vi et ambulant team. Hvorfor det? Jo, tidligere fantes det kun poliklinisk undersøkelse. Folk måtte komme til oss. Noen kom med ambulanse, og noen av de var så dårlige når de kom til oss at de kunne ikke snakke. De kunne ikke fortelle hva som feilte dem. Og da er det ikke så mye verdt at de kommer til oss. Og noen pasienter var så dårlige at de kom ikke i det hele tatt. Så derfor opprettet jeg noe som heter ambulant team, hvor vi går til hjembundne pasienter. I internasjonale materialer snakkes det om at 25% er hjembundne. Noen av de kan nok komme med drosje eller sykebil og bli undersøkt, men vi har i hvert fall mellom 50 og 100 i Norge som er så syke at de ikke kommer ut av sengen eller rommet sitt i det hele tatt. Vi vet ikke hvor mange som ligger hjemme uten diagnose, fordi altså, noen av de blir bare stelt av familie, og man vet ikke hva som feiler dem egentlig. Mandatet til det ambulante teamet, det er at vi skal sørge for at hjembundne pasienter blir utredet, og da hender det faktisk en sjelden gang, altså en første gang nå for noen dager siden, skjedde det at jeg kunne gi ME-diagnosen til en pasient som ligger i seng på sykehjem, fordi det er antageligvis noe annet. Så, men det er interessant, for det er veldig viktig, for de er ofte så syke at de kommer seg ikke til undersøkelse. De får aldri en skikkelig undersøkelse, og da er det kjempeviktig at vi finner ut hva som feiler dem, så de kan få hjelp for det som feiler dem. Og så kan de få samme veiledning som på poliklinikken, at vår ergoterapeut, fysioterapeut, ernæringsfysiolog eller sosionom, eller psykiatrisk sykepleier kommer til dem og gi enten pasienten veiledning, men ofte er de for syke, og da er det faktisk hjelpepersonell, pleiepersonell og pårørende som får veiledning i hvordan de kan hjelpe pasienten best. Veldig ofte blir vi bedt å komme i forhold til pleiesituasjoner, veldig ofte er det store konflikter, fordi pleiepersonale ofte oppfatter pasienten som manipulerende og sytende, sånn type, ja, men det kan da ikke være så farlig å slå på lyset, det kan da ikke være så farlig å snakke høyt. Og da må vi på en måte prøve å balansere litt og få i gang en kommunikasjon. Ofte er det veldig fastkjørte situasjoner når vi kommer inn i bildet. Men som sagt, vi må også sørge for at de som har andre diagnoser skal viderehenvises til relevante spesialister. Det skjer sannsynligvis med den jeg har vært hos nå nylig, hvor jeg tror det ikke er med. Og hun oppfyller da hverken Fukuda eller de kanadiske kriteriene, men hittil har allmennlegen bare sett, ok, hun er veldig sliten, og det er vel ME. Noe som opprinnelig ektemannen hadde foreslått etter å ha lest på nettet, men mest sannsynlig er det ikke det, og noe vi kan gjøre noe med. Ambulant team kan gi inntil 5 besøk, hvor hver av oss kan komme inntil 2 ganger, og vi drar alltid 2 stykker ut samtidig. Vi avsetter ofte mange timer, altså vi er ofte der mange timer, selv om vi ikke kan snakke med pasienten mer enn kanskje 10 minutter, hos noen en halvtime, time, så er det behov for å snakke med pårørende, hjelpepersonell og så videre. Så noen ganger blir det en dagstur, noen ganger blir det en halv dag. Og da kan vi ha møte med representanter fra kommunen eller sykehjem. Altså det tenkte jeg som en egen sak, men det har vist seg at hos de som ligger på sykehjem, så blir det gjerne vi ser pasienten, vi snakker med pårørende, og vi snakker med sykehjemmet samme dag. Vi har flere møter samme dag, og så har vi et felles oppsamlingsmøte, sånn at alle er enige om hva som blir bestemt og sagt, og hvordan man skal fortsette. Vi er også der for å gi veiledning. Jeg blir ofte ringt opp av både allmennleger og psykologer. Altså det er ofte at psykologer ringer meg og sier, jeg har en pasient her, og vedkommende er henvist for depresjon eller hva som helst, men jeg finner ingenting psykiatrisk gærent, men vedkommende er så utmattet, kan det være ME. Og da kan jeg gi dem råd om hvordan de utredes. Jeg sender ut en utredningsveileder som er basert på de kanadiske kriteriene til allmennleger som ber om det,
Och den är väldigt klar och vad ska jag säga, kort och tydlig och säger också en del om behandling, om prognos, om hur man kan söka sig vidare i det norska systemet. Så både fastläkare och psykologer ringer mig. Pleje- och omsorgstjänsten i kommunen kan ringa när de har en ME-patient och lurer på hur den ska vi behandla vedkommande. Annet helsepersonell, alltså ergoterapeut, får lov att snacka med ergoterapeuten hos oss, fysioterapeut med fysioterapeuten och så vidare för att få vägledning om hur den ska behandla den patienten. Våra erfaringar, alltså jag kallar ofta, vi har nu i Norge en sån barnesang som vi kallar bakvänt land. Allt är fel, alltså du har skolesäcken föran och hvis du gör läxa får du känna, alltså allt är fel, inte sant, i bakvänt land. Och jag menar, säger ofta att ME är en sån bakvänt land-diagnos. Allt vi har lärt är riktigt, det vill säga du ska pusha patienten till yta lite mer, du ska dytta på och så vidare. Allt det är fel hos ME-patienter. Ikke sant? Du må tänka motsatt och särskilt fysioterapeuter har enorma problem med det och många läger har enorma problem med det. Vi må tänka baklängs, bakvänt. Så det är något av det vi då kan förklara att hvis det är en äkta ME så vill patienten bli dåligare hvis de pushar sig för långt, de ska bremsas. För vår erfaring är att de gör allt för mycket på goda dagar. Och så får de många dåliga dagar tänker jag, ja men det var värt det, jag tålde någon dagars förvärring för den dagen det var så viktigt att vara i det familjesällskapet. Det många ME-patienter inte har skönt, ser jag på mästringskurser, är att hvis du gör det ofta så får du inte bara straffen där och där tre dagar i sängen. Du blir dåligare nästa gång, det vill säga. De dåliga perioderna blir dåliga och de goda perioderna blir inte lika goda som förr. Det är en trapp nedover. Först när man stoppar upp, när man lär sig att okej, okay, när jag får ont i halsen, då ska jag stoppa nu och inte om en halvtimme. Först när man lär det, eller att man lär sig vad är 70% av den energin jag har nu. Det är inte lätt. Vad är 2/3? Jag vet inte. Men alltså, en annan tillnämning är, jag som är frisk, det händer jag utslitt när jag lägger mig, men inte varje dag. Många ME-patienter är utslitt varje dag när de lägger sig. Det har de gjort för mycket varje dag. De tre tingene kan man bruke for å lære seg å ikke gjøre for mye. Når de lærer det, når de endelig kommer dit og lærer det, da blir det sakte, da stopper det opp, og så begynner vi å se at de blir bedre. Da snur det. Men ikke så lenge du hele tiden gjør litt for mye, litt for mye, litt for mye, litt for mye. Mestringskurs. Ja, jeg har snakket litt om det. Det er vårt selvhjelpskurs. Det er da satt i gang etter initiativ fra to ME-pasienter som kom til Dr. Brubakk og sa, finns det ikke en måte, og kan vi ikke lage et mestringskurs, det finnes for andre sykdommer. Da har vi med en pasient eller to, hele kurset, dette er 8 ganger 2 timer. Pasienten kommer da til et læresenter, det vil si det er folk med lett, kanskje moderat ME. Vi har da, de kan sitte på stoler, de kan sitte på sakkosekk. Så er det litt forelesning, hvor blant annet min dag, da snakker jeg om hva er ME, litt av det jeg har sagt i dag. Och så är det samtale med brukarna, vad har de upplevt och så vidare och hur man kan lösa ting. Och så har de då om alla de olika tingene de olika faggrupperna kan bidra med. Bland annat med kosthåll, hur lager jag så enkel men näringsrik mat att jag grejer att spisa när jag har lagt den. Och så vidare. Det är då 8 gånger med en halvtimme paus i mitten och de som önskar det, de får då vägledet avspänning av fysioterapeut i den pausen. Så har vi tverrfaglige møter for å holde oss faglig oppdatert en gang i måneden. Så planlegger vi en sengeavdeling. Det tenker jeg dere har lyst til å høre om også. Vår erfaring med ME-pasienter på sykehus er at noen er så syke at de må på sykehus. For eksempel de som ikke greier å bli ernært lenger på vanlig vis, og noen er så dårlige at de tåler ikke sondernæring heller. Og da har de havnet på sykehus, og det har vanligvis gått veldig dårlig. Det har vært alt for mye bråk, det har vært alt for mye uro, det har vært alt for mange personale som ikke vet hvordan de skal håndtere pasienten. Det er rotasjon hele tiden. Vi har fått pålegg av politikerne om å utarbeide et forslag til en sengepost for ME-pasienter som er så dårlige. Vi vet at noen er alt for dårlige til det også, men den mellomgruppen som kan transporteres, kan ha utbytte av å komme til oss enten for å utrede om de feiler noe annet alvorlig, eller for å komme i gang med en bedre ernæring, for å få hjelp med å forebygge enda mer kontrakturer og spissfot, altså stivhet i ledd og så videre. Og noen vil være det at vi ved å lage et lite opplegg hvor vi skal løfte hodet 5 grader i 10 minutter
en gang om dagen, etc. Altså hvor man veldig sakte kan trene opp de funksjonene i kroppen igjen som dårlig fordi man har ligget lenge stille. Sånn at man kanskje kommer i gang med å snu en prosess hvor man også er en trygg pleiesituasjon, hvor alle pleierne vet hvordan man behandler ME-pasienter, sånn at man kan, at de kan slappe av på det og slippe å bruke energi på pleiesituasjonen, og kanskje da kan bruke energi på faktisk å bli litt bedre. Vår ergoterapeut forsker på ME-pasienter, hun har tatt en mastergrad og holder nå på med et doktoratsprosjekt med en kvalitativ studie hvor hun intervjuer ME-pasienter som har vært sengeliggende inntil 5 år og nå er på beina. Og hun spør dem om hva har gjort deg bedre, og de resultatene, de tingene bruker vi litt for å finne ut hva kan man gjøre for å hjelpe den pasientgruppen. Så dette er både en post hvor man kan utredes, hvor man kan komme inn når man er så dårlig at andre ting må gjøres, men man kan ligge i skjermede sykehusomgivelser, ikke i en kjempeaktiv post. Og hvor man kanskje enkelt kan få opptrening, men som sagt, da må vi se først, er de et sted i sin ME hvor de, er, hvor de kan ha utbytte av dette. Ja, her kommer det. Medisinske undersøkelser, behandling, pacing, altså aktivitetsavpassning, det jeg har snakket om, aktiv avspenning, det er noe faktisk, altså etter mestringskurs, er det det vi får best tilbakemelding på. At folk lærer seg å hvile når de hviler, at ikke kroppen er på høygir når man egentlig skal hvile. Så skal de få kostnadsveiledning, utprøvning, eventuelt også utprøvning av forskjellig sånn ernæring, etc. Og god pleie. Ja, som sagt, før behandling kan finne sted, må vi kartlegge om pasienten tåler en aktiv tilnærming. Posten skal ha 8 enkeltrom, bad vil se som maksimalt deles av 2 pasienter, det vil si det er et forrom foran alle rom, også som lydisolasjon, og så hender det enkelte steder at det er 1 bad på et forrom til 2 enkeltrom, men en del har også badet bygd inn i sitt eget rom. Ja, lyd- og lysisolasjon skal det være en mulighet for. Det skal være 2 stuer. Når de begynner å bli bedre, skal de kunne gå ut, enten i en stillestue eller i en stue hvor man kan se på TV eller ta imot besøk. Men på stillestuen er det helt stille. Det skal være 2 behandlingsrom, 1 for fysioterapeut, 1 for ergoterapeut. Det er også for de som begynner å bli bedre fungerende. Det kommer vi nok også til å bruke litt fra poliklinikken. Så skal det være vaktrom, kjøkken, etc. Vi skal ha en leder av posten som koordinerer alle aktivitetene med alle de tverrfaglige. Vi skal ha sykepleiere. Vi skal ha 1,5 overlege, altså det blir 3 overlegestillinger som deles mellom post og poliklinikk. Infeksjonsmedisin, neurologi og psykiatri. Også her veldig mye på diagnosesiden, men enkelte trenger også støttesamtale og veiledning i forhold til å forholde seg til en kronisk sykdom og til en totalt endret livssituasjon. Og så skal vi som sagt ha 1 ergoterapeut, 1 fysioterapeut, 1 assistent, 1,5 ernæringsfysiolog som da deles med poliklinikken og 1,5 sosionom. Forskning. Irma Pingstadhaus, ergoterapeuten hos oss, hun har som sagt tatt en masteroppgave om ME. Hun holder på med en kvalitativ studie om de aller sykeste. Så er det Eva Stormorken, som er da vår pasientrepresentant på mestringskurset og tidligere anestesisykepleier. Hun og Irma Pingstadhaus sammen prøver nå å lage en, eller lage nå en studie hvor de skal evaluere effekten av mestringskurset. Blir folk bedre når de lærer seg energiøkonomisering når de lærer seg avspenning, eller skjer det ikke noe? Da skal pasientene både fylle ut spørreskjema før etter kurset og etter 6 måneder, men de skal også ha dybdeintervjuer med en gruppe på noen få pasienter hvor man spør hva de forventet, og etterpå spør man hva har du fått ut av det, og så videre. Men vi skal også måle på skala funksjonsnivå. Og vi regner med at for mange er det for mange er mestringskurset så krevende at vi regner med at noen antagelig vil score dårligere rett etter kurset enn de gjorde før. Men vi håper jo at vi ser at de er noe bedre etter 6 måneder. Det vet vi ikke. Vi planlegger da studiet om virusinfeksjoners betydning. Vi var i gang med å planlegge HV6 skal det stå der, og 7. Enterovirusstudier, de var vi i gang med å planlegge. De kommer vi til å gjennomføre, for det er interessant å se hva de infeksjonene som forekommer relativt hyppig hos ME-pasienter har å si.
Men som sagt, jeg tror, jeg vet ikke, men jeg tror ikke at de lager ME, men de er der på grunn av ME-en, så greier de å holde seg aktiv. Men kanskje de har noe å si i det å få ME, kanskje sammen med andre, vi vet ikke. Vi skal i hvert fall se på de, og vi er i gang med å skaffe oss materiale til å kunne ta PCR på XMRV-viruset, og takket en kontakt jeg fikk via dere her, så er vi faktisk... får vi antageligvis plasmide som gir oss positiv kontroll. Dette er fryktelig vanskelig. Men uansett, altså vi får antageligvis den siste manglende biten for å kunne begynne på å teste på XMRV i neste uke hvis vi er heldige. Og da er vi snart i gang, men vi vet ikke. Kanskje ta en måned eller to, men i beste fall er vi i gang om en uke eller to med å teste. Men studiemessig kommer det til å ta litt tid. Vi er i gang nå med å søke alle kommisjonene for å få tillatelse. Men på ren enkeltindividbasis kommer vi til å starte å teste ganske snart. Det var det jeg hadde å si. Da er det åpent for spørsmål. Ja. Jeg får gjenta spørsmålet. Det var spørsmål om... Ja, altså kognitiv atferdsterapi og gradert trening. Ja, vi bruker ikke det hos oss. Altså det er to behandlingsformer som det er forsket en del på i forbindelse med kronisk tretthetssyndrom. De studiene, det er vel... Jeg vet om 8 studier på CBT, kognitiv atferdsterapi. Og 5 av de viser effekt, 3 viser ikke effekt. Av de 5 så er flere av de to, vent litt, 1, 2, 3 av de er gjort, nei, 2 av de er gjort på materialer som er diagnostisert med noe som heter Oxford-kriteriene. De er enda videre NICE guidelines. Det vil si, i Oxford-kriteriene er du ikke i stand med kriteriesettet til å skille om du har en pasient med ME eller en pasient med en alvorlig depresjon. En av disse studiene er gjort med... Fukuda-kriteriene, men bare hovedkriterier, uten tilleggskriterier. Det vil si, da kan du også ha mange andre sykdommer i samme gruppe. En studie, den siste studien er gjort på en blanding av noen er diagnostisert med Fukuda, noen er diagnostisert med Oxford-kriteriene, av de som viser effekt. Det vil si, i alle de studiene, altså i 4 av 5, så vet vi ikke hvilket kriterie, altså om vi har med en ME-pasient å gjøre, eller om vi har med en deprimert pasient å gjøre, eller om vi har med en utbrent pasient å gjøre. Vi vet at deprimerte og utbrente og også angstpasienter har effekt av kognitiv atferdsterapi, sånn at vi vet ikke, er det en effekt når tilskriver at det var mange sånne pasienter, eller at det virker på ME. Den siste studien er gjort på ungdommer, den siste som faktisk er gjort med fulle Fukuda CDC-kriterier, er gjort på ungdommer. Og vi vet at ungdom har mye bedre prognos på ME enn voksne. De fleste ungdommer er veldig mye bedre i løpet av et år, mens hos voksne pleier det å ta lengre tid. Sånn at den siste studien som da viser effekt på ungdommer, er sannsynligvis ikke overførbar til voksne, fordi de har en stor grad av spontan helbredelse. Ingen av disse har kontrollgrupper, så vidt jeg vet. Når det gjelder, men jeg tror for eksempel at kognitiv atferdsterapi kan hjelpe til å leve med den begrensete energien man har litt bedre, at man på en måte godtar at sånn har jeg det som man gjør, altså man bruker dette jo for reumatiske pasienter, for kreftpasienter, for å tåle sykdom bedre, for å ikke bruke masse energi på unødige, hva skal jeg si, bekymringer som ikke fører noen steds hen, men det er ikke en terapi for ME. Det er en måte å mestre sykdommen på, men det er å mestre å leve med den på, men du blir ikke frisk av den. Og så når det gjelder gradert trening, har det gjort en del studier. Noen studier, altså det er også noen som viser at det hjelper, noen som viser at det ikke hjelper. Noen ganger blir man faktisk verre av gradert trening, men de studiene hvor ME-pasientene selv rapporterer at jo, dette hjelper meg, jeg får et økt aktivitetsnivå, så har man da utstyrt disse pasientene med et mål hvor man måler aktivitetsnivå en gang i timen. Og så finner man ut, de øker treningsmengden, men det reduserer de andre aktiviteter tilsvarende, så totalbelastende gjennom døgnet er uforandret. Og da er spørsmålet, skal jeg bruke den lille energien jeg har på å gå 5 runder rundt huset i stedet for 1, eller skal jeg bruke den til å spise middag med barna mine?
Så vår ergoterapeut, når hun fokuserer på energiøkonomisering og aktivitet, og når fysioterapeuten fokuserer på hva skal jeg si, balanse mellom aktivitet og hvile, så er det sånn at hva er trening for deg? Jo, det å spise middag med en venn, med mitt barn, er like mye trening når man er så dårlig som man er, som å gå en 5 minutters tur. Så den aktiviteten du gjør skal gi deg noe, ikke bare fysisk, men også mentalt. Så gjør, ikke sant? Altså prioriter hvor bruker du kreftene, og bruk de der det er, det gir deg noe positivt tilbake. Så det var et langt svar på et kort spørsmål. Vi hinner bare en fråga til, tror jeg, med den her. Hur tänker du runt barn och ungdomar och ME? Det kan finnas en rädsla för att sätta diagnos och kanske stigmatisera. Hur tänker du kring ME-diagnosen för barn och ungdom? Den finns hos barn. Alltså, vad ska jag säga? Jag jobbar kun med vuxna, men jag vet att det är sett helt ner i 6-årsåldern. Och det är för så vidt inte något farligt att sätta den på ett barn, för de har bättre prognoser, så är det så chans för att de blir friska. Och det är stor chans för att det är mycket bättre efter ett år, så det är inte lika stigmatiserande som att sätta diagnosen på en vuxen. Men problemet med barn och ungdom är att det är mycket, mycket vanskligare att ställa diagnosen. Alltså en depression hos barn kan atta sig kun som utmattelse, för de har inte nå, de kan inte sätta ord på det. De blir bara väldigt slitna, väldigt trötta, kommer inte upp ur sängen, orkar. Alltså det är så mycket vanskligare att skilja. Så hos barn er det veldig viktig med en veldig god psykiatrisk utredning på å finne ut at det ikke er en depresjon. Hos voksne er det noe lettere å skille, hos barn er det veldig mye vanskeligere. Men når du først er sikker på at det er ME, så er det veldig greit å sette diagnosen, fordi som sagt, man kan bli bra, og da kan man tilrettelegge. Man kan slutte å pushe og overanstrenge og gjøre de sykere. Så når det er ME, synes jeg er viktig å sette. Ja. Det var en der og en der. Det är tyvärr inte så mycket mer nu.